fikk være med på jakten på den sjette sans. Jeg driver da som healer, og jeg driver da med direkte healing, eller det vi kaller fjernhealing, at jeg kan sende energi på avstander. Renser hus, også ikke med bøtt og kost og sånn. Det er ikke med, jeg renser for negativ energi, og det kan være alt ifra at du har en jordstråling, eller at det er vannåre, eller at det er meridiankryssninger, eller at vi har, som det så populært heter, at vi har besøk i huset av noe åndelig, spøkelse, er det noen som sier her også? Det kan vi også rense og fjerne, så at dere bør ikke være de som er syke, men de kan bo i et hus som er syk. Jeg har også en skole. Jeg driver utdanning til å bli healer, eller til å lære biten å heale. Selvutvikling kaller jeg det også. Det er det det er. Det er snakk om å utvikle din egen sjette sans litt mer. Få åpne hele spekteret ditt og se hva du kan. Alle har vi i oss.